Hei, jeg heter Dan, og jeg skal gi dere noen gode råd om ost og drikke fra Tine sitt sortiment. På denne filmen skal vi ta for oss blåmuggoster. De forskjellige typer av blåmuggost kan være laget på forskjellige typer av melk, det være seg geit, ku eller sauemelk. De har alle forskjellige grader av saltinnhold og syrlighet, så her gjelder det å finne fram til din favoritt. Den beste måten å oppbevare osten på er å ha den godt innpakket, i kjøleskap og gjerne i en tett beholder. Ta gjerne osten ut i god tid før den skal spises, slik at den får litt høyere temperatur. Da kommer den flotte smaken tydeligere frem. Har du en helt stor ost, så del den i mindre biter, så har du til flere måltider. Osten bør skjæres i enten terninger eller i skiver, og bruk da gjerne en varm kniv. Skjær med et godt fast trykk gjennom osten, så får du en penere skive hvis du vil anrette den på en tallerken. Til blåmuggoster så kan det være godt å servere noe som har litt sødme i seg. Gjerne krydderkokt pære eller en fiken for å balansere opp det lett salte preget i ostene. Til Normanna passer det godt med pærejus fra Sogn. Frisk syrlighet og fin sødme gir en god kombinasjon. Denne retten er laget på Tine Normanna ost i kombinasjon med en halv pære kokt i sukkerlaken. Velbekomme!